27 år unge Therese Rå er en beinhard bergenser som er aktuell i den 16. sesongen av 71 grader nord. Hun er eneste jente igjen i konkurransen, og sto igjen mot 5 menn, som ikke bare har erfaring fra toppidrett og triathlon, men i tillegg er nesten det dobbelte av hennes størrelse. Men hvordan har hun kommet så langt? Hva er hennes hemmelighet? Jeg har en stor tro på at veldig mange kan yte mye mer enn det de tror. At når man tror at man er i kjelleren, så har man mye mer å gi. En annen som brenner for mental trening er psykolog Bjørn Vormnes. Han har forsket på mentale teknikker i flere tiår, og har gitt ut populære lærebøker om emnet. Mental trening vil da si at du skal si, vet hva du skal gjøre, sånn at du tankemessig og konsentrasjonsmessig fungerer bedre. Når vi hadde den statiske øvelsen, så var det helt jævlig. Jeg skjønte at jeg kom til å ha det helt grusomt, og jeg tenkte at jeg kom til å ryke ut først. Men jeg skjønte fort med å tenke positivt og holde fokus på noe annet, som å prøve gangetabellen og ta den, og tenke mantra som om at jeg besvimer lenge før jeg dør. Men det er jo klart at hvis du er god nok, ikke sant, du har grunnferdighetene, sant, så er det mental trening som er avgjørende for de som blir bedre. Og det kan du gjerne si, hvis du skal bli olympisk mester, sant, så er det 98% av alle olympiske mester som har drevet med mental trening, i hvert fall visualisering. På kretsmesterskap så er det kanskje 5-6%. Og da ser du forskjellen, sant? Grunnen til at jeg sørger for å ha det mer jævlig på trening enn nødvendig, det er rett og slett for å bli bedre. Man blir ikke bedre uten å utfordre seg selv og ha det grusomt, og komme seg ut av komfortzonen. Og det gjør jeg med å gjøre sekken tyngre når jeg løper, med å for eksempel ha vannflasker oppi, eller hundemat som jeg bærer med meg og løper på tur. 71 grader nord er snart over, men Therese fortsetter å trene kropp og hjerne. Hvem vet hvor dette eventyret ender? Smerte er midlertidig. Du besvimer lenge før du dør. Kom igjen. Skal du bli best, må du trene som de beste.